Kjære alle sammen, nå står jeg i en tom kinosal. Her skulle dere ha vært. Men vi spiller for dere for det. Og vi skal spille en nydelig versjon av Marte Wang sin Til deg. Dette, folkens, en gave fra oss til dere hjemme på kontoret eller hjemme i stua. Til deg. Som ikke håper mer, du som trenger et lysglimt og trenger det nå. Til deg som ikke orker mer, som har tanker som bare du selv kan forstå. Til deg som ikke tror på mer, du som finner en mening i livet her nå. Til deg som tror det finnes mer mellom vår lille jord og stjernehimmel stor. Der er, der er, der er, der er. Til deg som bare løper bort all bekymring og uro som kroppen din har. Til deg som synes alt er bra, som nyter hver natt og som liker hver dag. Til deg som venter på et svar på hvert spørsmål du stilte og spørsmål du har. Til deg som ligger helt i ro mellom kaos og lykke, tvil og tro. Fra deg, og tiden går fort.